Noen må få litt mer for å få like mye. Høyre mener at folk som av forskjellige årsaker har falt ut av arbeidslivet, må få en ny sjanse. For Høyre er målet at alle som kan arbeide, skal få muligheten til det. Det er derfor det er så viktig at det offentlige legger bedre til rette for deltakelse i arbeidslivet. Når over 600 000 mennesker står utenfor arbeidslivet på en eller annen måte, da trenger vi virkelig nye ideer og bedre løsninger. Alle har rett til å bli en del av samfunnet og arbeidslivet. Rundt 80 000 funksjonshemmede sier at de ønsker seg en jobb, men stenges ute. Arbeid er grunnlaget for velferd og trygghet, selvstendighet og verdighet. En solid og nyskapende næringspolitikk er et avgjørende virkemiddel for å trygge jobber og for å sikre dem som står utenfor arbeidslivet en ny sjanse.